Da A-ha spilte i Frognerparken for noen år siden, så skapte det publikumsrekord i Norge. Over 130 000 mennesker samlet seg. Og A-ha, de kan jo fylle arenaer lett, men nå har de bestemt seg for å ta det helt ned. Noen få heldige kan få se Morten, Magne og Pål spille konsert i mai, men da blir det ikke en helt vanlig A-ha-konsert. Det sånn som det her vi vant til å se A-ha. Gått fra hverandre på en stor scene med masse publikum til stede i salen. Jeg har tenkt flere ganger når vi står liksom i Frognerparken, hvor går du herfra? Med liksom 150 000 eller hvor mange det var. Ikke sant? Du kan ikke gå oppover, du på en måte får lyst til å gjøre det motsatsen. Da. Dra og spille for 1000 mennesker i en intim setting, og det jo litt det vi gjør nå, da. Selv om dette ikke en A-ha-konsert på Rockefeller, så har det jo absolutt ingredienser av det. Alle herrene i Norges største band har sine egne soloprosjekter. Nå har de bestemt seg for å samle de og spille hvert sitt prosjekt på samme scene. Først i Oslo i slutten av mai, og så i ærverdige Royal Albert Hall i London. Spiller hvert vårt lille prosjekt sammen, samme kveld. Det liksom, var noe som vi så på som en sånn morsom engangsidé. Engangsidé? Ja, eller i hvert fall... Det var ikke sagt til meg. Nei, men det var ikke sant, altså, i stedet for at det skulle være en konflikt, da, ikke sant, at du liksom på en måte løper i beina på hverandre, og vi turnerer jo ikke voldsomt mye sånn utenlands, så det har vært mange fans som har liksom spurt om ikke det mulig å se, og så har det blitt noen Rockefeller-ting etterpå, da. En av grunnene til at A-ha turnerer lite at de jobber hardt med de ulike soloprosjektene. Individualistene i A-ha trenger å få vist fram flere sider av seg selv. A-ha representerer jo ikke hele meg, for eksempel, i det hele tatt. Det representerer en slags tilstand og en virkelighet som jeg kan, som jeg kan gå inn i. 1/3 midt på cirka. Og som jeg har masse respekt for, og som jeg ikke ønsker å på en måte, som jeg ønsker å gjøre mitt for å prøve å oppfylle. Du blir veldig klart bedt om av deg selv å prøve å konkretisere hvem du er. Hva du? Nå skal du gå på scenen og faktisk være det du er. Hva det for noe? Vi A-ha. Men så kan du gå med hver av oss, så kan du gå gjennom en helt annen dør også, som åpner opp til en helt annet univers, på en måte. Og det jo sånn det Så jeg synes det jo bedre vi gjør det på egen hånd, jo bedre det for A-ha også. Suksessene til A-ha mange og store, men har hatt en bakside. Samarbeidsklimaet i bandet har til tider vært svært anstrengt. Det har vel vært alt opp gjennom vår karriere, fra gode venner til gode kolleger til bittre uvenner. 2 måneder på kryss og tvers i en buss, det begynner å holde. I utgangspunktet så dette her bare det sånn, som jeg ser det, en litt sånn helbredende tanke i forhold til å ikke fokusere på all liksom, konflikten og alt det der dyneløftinga som vi på en måte selv også har invitert litt til. Come back, my darling one, I'm calling on ya. The road ahead is long, and I must warn ya. Det som interessant for oss jo på en måte at vi i dag kan sitte og jobbe sammen og på en måte bli tent av det som kommer ut som resultat. Det kaffe til hverandre også. Ja, men jeg håper at dette her noe vi kan liksom ta med oss videre, egentlig. Fordi det en bra, med sånn trykkokermentalitet som vi har litt å ha, så det deilig å kunne liksom... Ja, vi veldig sånn samstemte på mye, og det liksom, dette også en liten feiring av det, at liksom, det går an å leve med noen forskjeller. Det går an å leve med at vi ikke synkronsvømmere i alle settinger. Det har vi egentlig aldri vært.
nye, gode samarbeidsklimaet i a-ha kommer godt med. Bandet har nemlig begynt å lage oppfølgeren til albumet Analog. Nå er vi godt i gang med en ny plate og er veldig oppstemte rundt det. Vi synes vi har liksom en spennende retning på gang. Vi har innført noen sånne dogmer for oss selv, som har på en måte skapt noen nye arbeidssituasjoner som vi er litt sånn happy med. Og det er veldig dumt, så jeg har ikke lyst til å på en måte si noe om det før det kommer. For det er fremdeles et stykke frem til vi har et resultat. Hva er de dogmene for noe? Nei, da gir du litt, da er liksom katta litt ut av sekken. Men det er mer sånn kjøreregler for seg selv, liksom. Blir dritbra. Ja. Det er én dogmeregel. Det må bli dritbra. Det er ikke tull heller.